er det etter 14. september. Det vil nok ikke være i idretten som vi finner de største forskjellene i partiene i Ski. I hvert fall ikke hvis det som er sagt før meg er det som står etter valget. For da er vi veldig enige om det aller, aller meste. Jeg må si at jeg er veldig stolt av det vi har klart å få til for idretten i Ski i den perioden vi nå legger bak oss. Det er ikke enkelt å skulle prioritere alltid, men jeg synes at vi har fått til veldig mye. Det er ikke en eneste del av Ski kommune sin landstrakte, med mindre Skottbu-gård. De burde vel ha fått en liten snutt. Men ellers har alle deler av kommunen fått anlegg, eller bidrag til anlegg, eller fått oppgraderinger i denne perioden. Det er jeg stolt av. Frivilligheten og idretten er, som tidligere sagt, det er egentlig limet. Hvis ikke vi har et godt frivillig arbeid i kommunen, så får vi politikere ekstremt mye å gjøre, og vi vil aldri klare å få de budsjettene som skal til. Det er frivilligheten som på en måte hjelper oss å holde det oppe. Så synes jeg at alliansen fortjener veldig ros, både for den uka de har bak seg og dagen i dag, selv om jeg ikke var i parken hjemme på Langhus, men også for å ha tatt initiativ og for å virkelig ha lagd den utrolig visionære og spennende planen som de har lagt fram. Jeg er veldig glad for at det ikke ble en kroner der, kjente jeg når jeg satt der. Så jeg tenker at her får vi utfordringer, men jeg er helt overbevist om at hvis vi går sammen, så skal vi klare det steg for steg. Vi må spille på lag med idretten, vi må spille samme vei, vi må ha samme mål. Og så er det både til oss politikere som har sittet, og til de som kommer. Hvis vi følger våre egne planer, og vårt eget hjul, så blir det så mye lettere å planlegge for helheten. Det skal jeg ta på meg som selvkritikk for den perioden vi går ut av. At vi kanskje burde ha klart å følge våre egne idrettsplaner sånn som vi har lagt dem, og ikke ved infosmetoden. Det lønner seg dårlig lenge. Miljøpartiet. Ja. Det er slik at jeg fikk vite om denne paneldebatten for en halv time siden. Jeg har aldri vært med på noe sånt før. Jeg er altså grønn i dårlig forstand. Mitt navn er Aksel Rogstad, og jeg bor på Langhus og er førstekandidaten til Miljøpartiet De Grønne her på Ski. Jeg er også helt uforberedt, men hvis jeg hadde fått låne manuskriptet i Tore, så kunne jeg lest det omtrent det samme. Men jeg kan legge til litt. Jeg kan legge til at De Grønne har problemer med nedbygging av matjord. Og jeg forstår det slik at det kan være en problemstilling i dette tilfellet. Det er et annet aspekt også som ikke er berørt i prosjektet. Det er trafikk og parkering. Rent umiddelbart så tenker jeg at det var en forutsetning for at Miljøpartiet De Grønne kan delta positivt i sånne planer, at det tar stilling til dette med trafikk i området til dette store området. For eksempel elektriske busser, god parkeringsplass for sykler, ikke nødvendigvis ladeapparater, men i hvert fall begrense selve biltrafikken og busstrafikk som forurenser. Jeg tror jeg får stoppe der, ja. Takk skal det området er opptatt med produksjon av mat, så kan vi få et problem med å gå inn på dette
Men sett bortsett fra det, så er vi veldig for at det bygges sånne anlegg som dette her i Ski kommune. To grunner. Det ene er at vi blir veldig mange flere i Ski. Og det andre er at vi har tro på sikt, så får vi mye mer fritid. Og da er det viktig å kunne bruke den fritiden på sånne anlegg som dette her. Ja, når det gjelder arealer for idrettsparken, så er det helt enighet i kommunestyret i dag om at de er for små. Vi er nødt for å utvide idrettsparken, det er det ingen som er imot. Det der vi skiller oss fra Arbeiderpartiet SV er at vi ønsker ikke å gå for ekspropriasjon så fort som det vi vil. Vi ønsker å gå en ekstra runde for å se om det er mulig å komme til en enighet. Jeg er ikke noe ekspropriasjon i et høyrehjerte, er ikke noe greit, rett og slett. Men at arealene bør sikres, og må sikres, det er det ingen tvil om. Så i siste instans, så kan vi sikkert også gå dit, men de er et stykke frem. Men jeg synes også det var veldig interessant det dere hadde lagt inn om den ungdomsskolen. Fordi det gir også en mulighet til en fleksibilitet som siden jeg ikke har sett noen ting før akkurat nå, så tenker jeg at det var kanskje en nøkkel til å få på plass mer fortere. Ja, en av de tingene som har vært diskutert fra idrettens side, det er jo nettopp samspill mellom skole og det å utnytte kapasitet i anleggene på dagtid. Er det noen av dere som har noen tanker rundt det, og kanskje i særdeleshet en del av skolen i dag som sliter med nedslitte gymsaler og dårlige muligheter for aktivitet? Bård? Det har vært et perspektiv vi har tomt inne i både sentrumsplanen, Ski Vest og Ski Vest og landingsplanen i og for seg, og vært opptatt av over lang tid. Hvis vi ser tilbake igjen til utbyggingen av langrennssalen i sin tid, så var det en stor politisk debatt denne gangen, ikke om vi skulle få en ny hall på Langhus, men plasseringen av den. SV blant annet var av de partiene som ivret for å være trygge på at vi plasserte den riktig, nettopp med hensyn til ungdomsskolen og behovet for rynsal utfall til den. Så kan man si hva man vil om utfallet resultatet av det, men jeg synes det er kjempeviktig at dette er perspektiv å tenke med å ha med oss. Vi liker veldig godt at man offensivt tenker skolebruk inn i en helhet når man tenker nytt i det nytt idrettsanlegg. Ja. Samtidig så er det innmari viktig å si at skolene i Ski er veldig flinke til å bruke uteanlegg og næridrettsanleggene sine, enten uansett hvor det er rundt om, så bruker de idrettsplassene som er i nærheten, bruker skolen, så lenge det fremdeles er en nærsko og ikke kommunen har hoppet ned. Så de bruker de muligheten de har, men det vi mangler i Ski, både når det gjelder haller og skoler, det er sånne mellomstore, altså litt større gymsaler, litt mindre idrettshaller som har plass til god aktivitet, men som ikke behøver å være sånn der til kampprat eller sånt. Det er vel klart mye bra. Tuva, hva har du? Ja, det er jo sånn at både areal og penger er et knapt gode, sånn at derfor så er sambruk utrolig viktig. Og det kommer til å være viktig for oss når vi skal utvikle nye anlegg. Et enstemmig kommunestyre har jo også gått inn for at det skal sette seg areal med Ski Vest ved Finstad skole til å utvikle et skole- og idrettsmiljø der. Sånn at jeg tror vi må tenke at Ski Idrettspark, det skal være hovedarenaen i Ski, men at det skal suppleres med anlegg ved de lokale skolene. Ikke bare i Ski, men i hele kommunen. Sånn at det er sånn vi må tenke sambruk der fremover. Hvis vi kan få utfordre idretten litt, som har vært svært visionære, så hvordan har dere tenkt rundt finansiering? Hva er dere forberedt på? Forberedt på spørsmålene, da. Det jeg ser for meg er vel at vi må ta, det jeg er forberedt på, det er å ta en runde til private aktører også. Ikke bare gå til kommunen. Men at så vi har holdt på med et år nå, og vi kommer egentlig til å gi oss neste steg for oss, det er på en måte å forankre denne tanken hos de som skal bygge store næringslivsaktører i Ski, men også hos en del ideelle stiftelser og folk med mye penger, for eksempel Tonstiftelsen. Det er ingenting i veien for at Ski og denne planen her kan tiltrekke seg en del private penger. Og jo mer private penger vi klarer å få inn som investeringsstøtte, jo lettere
lettere blir det å finansiere og drive dette her. Slik at vi kommer til å, sammen med disse politikerne, prøve å finne løsninger. Vi bygde jo Alliansehallen alene for, hvor mange år siden? 12-10 år siden. Og den finansierer vi ved et lån som har sikkerhet i en leieavtale med fylket, vil si det er en videregående skole som bruker den på dagtid. Og det er klart at det er også en finansieringskilde. Hvis man kan inngå langsiktige avtaler med videregående skoler, og for så vidt også med Ski kommune, om bruk av dette på dagtid, så gir det gir noen åpninger. Og så kan man også si at det styret som sitter i alliansen i dag, har en sånn innstilling at vi kan være villige til å ta på oss oppgaver som byggherre en gang til. Men jeg sier ikke at vi skal bygge alt, men det må også være en del av dialogen med kommunen. Hvem gjør hva